Da skal vi snakke om spanskesyken, som var en influensaepidemi i perioden 1918-1920. Så den pågikk jo da mens Første verdenskrig var i sine sluttfaser. Og det kan også være kanskje noen forklaringer til at ikke så mange har hørt om denne influensaepidemien før. I Aftenposten så kunne man da lese det her. Spanskesyken hadde jo ikke nådd Norge enda på en tida her. Men det er jo litt av forklaringen til hvorfor vi har navnet spanskesyken. Spanskesyken skyldes jo at spanske myndigheter i 1918 var blant de første til å innrømme at det hadde oppstått en ny og mystisk sykdom. Og den hadde smittet både kongen, statsministeren og 30% av befolkningen der. Og ettersom Spania var nøytral under Første verdenskrig, hadde ikke noe sånn pressesensur, så de kunne altså skrive litt mer enn hva de krigsførende landene kunne, så hadde ikke de noe grunn til å holde tilbake sånn sensitiv informasjon som de krigsførende landene. Spanskesyketida, det var jo en sånn altoverskyggende verdenskrig som pågikk når den herja. Og man spekulerer jo om spanskesyken kanskje startet blant de militære. Vi vet jo at det var eksplosive utbrudd av influensa i land som hadde feiret stort etter 11. november, da Første verdenskrig var over. Og de krigførende landene, kanskje også de nøytrale, hadde jo en befolkning som var mer utsatt for alvorlig sykdom og død. Og legene var jo hovedsak på slagmarka den tiden her, og det var få igjen til å hjelpe de sivile. De hadde jo mer enn nok med de krigende soldatene. Her har vi litt nøkkelfakta om spanskesyken. Det pågikk da i 3-4 bølger i 1918-1920, og en tredel av jordas befolkning ble syk, og en plass mellom 50-100 millioner død. Det var unge voksne som var mest utsatt, og det var store variasjoner i dødelighet. Det kunne være avgjørende hvor du bodde hen på kloden, hvordan det var sosialt, var du rik, var du fattig, hvordan yrke hadde du, og hvor syk var man fra før. Det kom jo da ikke fra Spania, som jeg sagt tidligere, kom en fra Vestfronten, det er noen forskere som mener, eller kanskje USA, eller Kina, som tidligere pandemier har kommet fra. Hvis vi ser på de fire siste pandemiene, vi regner da ikke med pandemien i 2020 her, men det vi ser her da, det er at dødeligheten har gått ned. Spanskesyken skiller seg veldig ut her med så mange døde i forhold til dem som har kommet etter tid. Men nedgangen vil ikke nødvendigvis fortsette, altså det her nedgangen i dødelighet. Hvis vi setter litt i perspektiv, så ser vi jo her at det døde langt flere av spanskesyken enn under Første verdenskrig. Og kanskje også døde flere av spanskesyken enn Første og Andre verdenskrig samlet. Det var vel mellom 60-70 millioner som døde under Andre verdenskrig. Den søle mangler på diagrammet her, men om jeg hadde lagt den oppå, så vil jeg jo se da at den høyeste estimatet for antall døde under spanskesyken vil være større. Så det viser jo hvor omfattende det her var. Hvis vi ser litt på spredningsveiene i Norge, så ser vi at det ble spredd til sjøs, og det var jo Hurtigruta som sto for det. Hurtigruta som gikk fra Bergen til Hammerfest og fra Trondheim til Kirkenes. Det var jo ruta som tok 6 dager. Og det tok jo bare 2 uker fra de første tilfellene i Oslo og Bergen ble registrert, til dem også i Nord-Norge var rammet. Så det skjedde rimelig fort, den spredningen. I tillegg så kan man si at urbefolkningen
blant ulike land I verden ble ekstra hardt rammet av det her. Det var høyere dødelighet blant dem. Blant annet samene hadde noe høyere dødelighet enn resten av den norske befolkningen. Det var jo særlig unge voksne som ble utsatt for det spanske syken. Og hvorfor var det sånn? Hvorfor var det bare ikke de gamle og svake som døde? Forskere mener at det skyldtes at det var manglende immunitet til viruset, eller at immunforsvaret til de her voksne overreagerte og gjorde det sånn at man fikk så høy feber, og ja, jeg vet ikke helt det medisinske forløpet, men at de I hvert fall døde. Så vet man jo at tuberkulose var fortsatt vanlig på den tiden her. Det var en ganske alvorlig sykdom det også, som dere kan sikkert søke på og lese litt om, for det tar ikke jeg akkurat her nå. Og så mener jeg at kanskje var det mange som slet med ettervirkninger fra forrige pandemi, som gjorde dem ekstra sårbare for spanskesyken når den først kom. Det var jo sosial ulikhet veien rundt, altså hvem som ble hardest rammet og ikke. Og hvorfor var det de fattige som døde mer enn rike, når vi vet at som regel så ble jo sykt sykdommer, ikke å se forskjell på hvem som rik og fattig. De fattige, særlig på en tjern, bodde mye trangere, og de hadde dårligere tilgang til vann og håndvask. Og de hadde jo ikke like bra næring heller som de rike. Og de hadde yrker som gjorde at de var mer utsatt for smitte. De rike kunne for eksempel dra på sommerferie eller dra bort når sykdommen herjet. Og de hadde som regel bedre håndhygiene og også bedre immunforsvar. Så var spanskesyken så ille? Ja, det var den. Det skyldes hvorfor klarte den å bli så ille som den ble. Altså, det var jo et veldig potent virus. Det vil si at den spredde seg fort, og den var nok så dødelig. Og I tillegg så skjedde når man hadde første verdenskrig som pågikk, og det gjorde at den ikke fikk så mye oppmerksomhet, og da var det større muligheter for viruset å spre seg. Og det var større forskjell på hvor immun folk var mot sånne virusangrep før enn hva det nå, og dermed så ble det altså da flere døde. Ville det vært enda flere døde om, ja, altså det var jo mange som var immune og særlig av verdens eldre, og ville det vært enda flere som hadde dødd om ikke dem, og ja, det klart. Men det her fikk jo også konsekvenser for store deler av verdens befolkning, med dårlig helse på mange I lang tid. Mange ble satt tilbake økonomisk etter at familien ble hardt rammet av sykdommer. Og det klart at mange fremtidige familier ville aldri bli stiftet og på en måte fylle opp befolkningen etter en ganske hard krig som hadde pågått I tillegg. Så det var ganske dramatisk at dette her kom I tillegg til Første verdenskrig. Så kan en sånn skje igjen med så mange døde? Altså, vi vet jo at pandemier, det rammer oss som 3-4 ganger per århundre. Og vi vet at de kommer, men vi vet aldri når. Så hva konsekvensene blir? Altså, hva bedre I dag, og hva verre? Altså, det jo bedre overvåkning og planlegging og bedre helse I dag. Og de sosiale forholdene. Og at vi har så mye bedre helsetjenester I dag, og vaksiner, antibiotika og sånt, det gjør at vi vil være bedre rustet I dag enn I 1918-1920. Men vi jo flere mennesker, vi jo flere eldre, og som har kreft, kols, diabetes og ekstra utsatt for sånne pandemier. Flere bor I byer, flere reiser, raskere kommunikasjonsmidler, og det jo mange som lever I fattigdom som tidligere også. Så det jo, altså, vil vi få en ny spanskesyke? Altså, hvem vet? Det var ingen som forutså pandemien som kom etter spanskesyken heller. Så det aldri godt å si.